Vi skal i hvert fall over på lagoppstillingene. Og da skal vi starte med Vålerengas lag, som går med en første femmer med bekkene Atle Olsen og Jarl Espen Ygranes. Med løpere Marius Ratt, Patrick Englund og Tommy Martinsen. Andre femmer er bekker Bård Sørli og Erik Ryman. Så er det Kenneth Larsen, Lars-Erik Lund og Petter Syversen i rekka. Tredje femmeren til Vålerenga, Ørjan Nilsson og Magne Karlstad er bekker. Så er det Kjell Rikard Nygaard, Øystein Olsen og Kim Sessi som er i rekka. Og så er det en fjerde rekke bestående av Joakim Baklund, Mats Hansen og Christian Tygesen. Og vi tar også med innbyttere som er Vegard Barli tilbake etter skade og Lasse Fredriksen. Målvakter for Vålerenga, det er Tommy Lund som står i mål i dag. Bjørge Josefsen forvist til boksen. Lagoppstillingen til Storhamar med en første femmer bestående av bekkene Michael Smith-Thurst og Magnus Østerås. Så er det Johan Åstrøm, Ole Eskild Dahlstrøm og Jonny Brun i rekka. Så er det en annen femmer med Mikael Kjeldin, Ole Fredrik Kirkeby som bekker, Geir Svensberge, Pål Jonsen og Tom Erik Olsen i rekka. Så er det Antti Rakonen og Mathias Liff som danner bekkpar i tredje femmeren. Så er det Joakim Persson, Håkan Ålund og Snorre Hallem i rekka. Og innbyttere til Storhamar i dag, Kato Ørbeck, Christian Arntzen, brødrene Simen og Christian Saksrud. Om i mål hos Storhamar som vanlig, Jonas Nordgren, mens Geir Østberg er annen keeper. Som orker å gå på skjøter og følge på. Slurvet av Storhamar. Her sitter Ørjan Nilsson. 2 minutters utvisning for tripping. Storhamar en spiller mer. Tom Erik Olsen. Pål Jonsen ser på Snorre Hallem. Og så er det mål! Det er 1-0 til Storhamar. Du har spilt i 7.36 av første periode. Her utnytter de muligheten i overtall. Og Storhamar tar ledelsen 1-0. Snorre Hallem. Der ser vi hvordan ishockeyen er. Patrick Englund skyter i stanga til Nordgren, og så går Snorre Hallem opp og gjør enkelt mål på Tommy Lund. Vi ser her. Litt uheldig Tommy Lund der, men det er den første skikkelige sjansen til Storhamar og 1-0. Pasningen så jeg, tror jeg kom fra Tom Erik Olsen og Pål Jonsen. Vi får se om det blir to pass på. Det var vel Pål Jonsen som var nest sist på pucken. Snorre Hallem setter den, og så er det 1-0 til hjemmelaget, og da er det naturlig nok. Det har bestandig vært så lenge han har vært, og så er det mål igjen til Storhamar! Tom Erik Olsen igjen! Det er Tom Erik Olsen! Spilt 14-25 av første periode. Kommer fra høyre, og så sier det pang, og så er pucken i mål. Og går vel under Tommy Lund. Han klarer ikke å holde den, her ser vi det. Her kommer Tom Erik, så skyter han. Og så går pucken vel mellom beina på, så ja, vidt vi kan se, får vi se det bakfra her. Vi ser her Vålerenga-bekken gir Tom Erik Olsen alt for mye is, og veldig vanskelig for Tommy Lund. Det kan vi faktisk ikke klandre Tommy Lund for, men Vålerenga-bekken må nærmere opp til, så ikke Tom Erik Lund får skyte så nære målvakten. Det er en feil som ofte skjer og fører til baklengsmål. Og se her, Jonny Brun! Hva gjør du? Skårer for Storhamar! Der kommer kontringen som vi ventet på! Kunne komme, så kommer han, og så skårer Jonny Brun. Og så leder Storhamar 3-0 når Vålerenga ligger og presser. Sånn er hockeyen. Sånn er ishockeyen, og det er veldig vanlig at når et lag har mye stasjonært angrepsspill, blir målvaktene varme, føler seg trygge, har bekkene rundt seg. Skåringene kommer ofte på flyvende angrep og i kontringsspill, og bare en millimeterpassning her til en veldig hurtig Jonny Brun. Her ser vi den, kontrollert og bra. Pucken til side på venstre side til Tommy Lund, og sånn. Det er veldig ofte det skjer i ishockey. Det er det. Jonny Brun med full kontroll setter pucken inn, og så leder Storhamar 3-0. Og så er det ett, så er kampen over der. Storhamar har vunnet 3-0 over Vålerenga her på Hamar OL Amfi. Og går opp i 56 poeng og er 2 poeng bak Frisk Asker om denne andre plassen. Øystein Ingdal. Ja, morsomt kamp, Trond Jonsen. Vi har kost oss, vi. Ja, det har vært en kjempebra. God PR på hockeyen. Ja, virkelig. 3-0 til Storhamar over Vålerenga. Mer ishockey blir det på NRK 2 om en uke. Da med bonusoppgjøret mellom Stjern og Trondheim. Inntil da, ha det riktig, riktig bra, og takk for oss.